I oppgave 5.3 så skal vi også lære oss det at når vi sier ordet eksponentiell vekst, så kan det også forekomme eksponentiell forfall, eller minkning, eller reduksjon. Altså, det kan synke eksponentiellt også. Vi har jo sett på eksempel hvor vi har eksponentiell økning. Og på engelsk så heter det gjerne decay, exponential decay. Beste ordet vi finner når vi oversetter decay er forfall, så vi kaller det for eksponentiell forfall. En president har totalt 80 millioner tilhengere før valgkampen starter. Hver uke så gjør presidenten noe dumt, som gjør at han mister 5% av tilhengerne. Så ukentlig, når man da teller opp antall tilhengere man har hver søndag, så har man da mistet 5%. Først så skal vi da bestemme oss av vekstfaktoren. Og legg merke til nå at nå synker det, så hvis vi skal ha et antall, kall det for eksempel A for antall tilhengere, etter en uke nå, er jo da antall tilhengere ved tida 0, som var 80 millioner. Så skal vi da gange med 1, og nå må vi trekke ifra renta. Og så skal vi opphøyde i rente. For reduksjon betyr jo at du trekker fra, det blir mindre, det blir ikke mer. Så reduksjon betyr i prinsippet at vi trekker minus her. Og husk også at formen for reduksjon som vi ser på nå, er også igjen diskret. Det vil si vi oppdaterer hver uke, kan si hver søndag for eksempel. De tallene vi har er sånn som det her, det er 80 ganger, og R er 0,05, så det blir da 1 minus 0,05, som er 0,95 opphøyd i ente. Så vekstfaktoren er da lik det tallet her, som er da 0,95. Og ved å se at det tallet er under 1, så vil vi redusere. Når vi tar et tall mellom 0 og 1 og opphøyer det i en eller annen potens, så blir det mindre. I oppgave B så skal vi da selvfølgelig prøve å finne ut hvor mange tilhengere har presidenten etter 10 uker, altså ved valget da, si. Så da må vi sette inn for 10 uker her da. Så har vi da 80 millioner ganger 0,95 opphøyd i tiende. Setter vi det inn i en kalkulator, får vi 47,9 millioner tilhengere. Og kanskje ikke det er nok til å vinne valget.